Nå er vi oss. Ser du gården oppå der? Det den? Ja. Det er så er det staselig flott, da. Ja, visst det. Hæ? Se den låven, da. Den har laget så fint, da. Hæ? Det blir tøft. Vi må ha en sånn guided tour med en Jo Inge nå. Jeg må si at jeg ganske spent på å komme opp på gården til Jo Inge, for den har vi hørt mye om. Denne gården med de sagnomsuste 8 fryserne, alle dieselbilene, alt som hører der oppe. Så jeg, ja, nå gleder jeg meg veldig til å se dette her tunet til sjefen fra innlandet. Ja, jeg vil se alt dette, ja. Jeg vil se alle de 8 fryserne. Jeg tror han ljuger på seg litt, da, skjønner du. Så, der står han breibent på tunet, ja. Hallo! Hallais! Velkommen til gards! Se her da, Espen! Bitter lite stabber, jo! Skal vi oppleve noe ordentlig spennende? Vi skal være med på kråkejakt. Jeg har aldri prøvd det før. Espen, du har aldri prøvd det før. Men Jo Inge, du har selvfølgelig prøvd det mange ganger før. Er det lett eller vanskelig? Kråkejakt kan være utrolig vanskelig. Ja, så du sørger for at vi får utbytte, da? Vi kan ikke garantere det. Det tar jeg som et ja, ikke sant? Men du, Espen, vi på gården. Jeg lovet deg en full guided tour. Hva er du spent på å se? Jeg har mest lyst til å se på alle disse fryserne. Det er det jeg venter på. Og så lurer jeg egentlig på, hvis det er så vanskelig å jakte kråke, og vi ikke får kråke, har du kråke i fryseren? I hvert fall, tenker jeg. Ja. Har alt, vet du. Men du, vi starter på Nord-Europas mest moderne slakteri. Ja, ok. Da gjør vi det. Når det først var i soler, så måtte jeg ta en runde rundt på garden og så. Det var greit, det. Jo Inge har jo egentlig et slags jaktslott. Tenk på. Du gjør det. Det er slakteri, da. Det er lett å ha 4 elger i hvert fall. 4 elger. Det er praktisk å ha et slakteri. Her er en av fryserne. Her er en fryser. Og så har du fossile kjøretøy. Bensin og bensin. Praktisk, da. Diesel. Nå snakker vi diesel. Men det er jo ganske svær traktor, da. Nei, i dag er det bare sånn pusler i greier. Er det det? Ja. Men til husbruk så duger det. Det er jo praktisk. Jeg står en bil der også, ja. Det er vel også fossilt. Ungene må lære seg å kjøre, vet du. Inni skjulet så sto det plenty bensin- og dieselmotorer. Han hadde jo motorsykler, mopeder og noen gamle veteranbiler stående der. Nei, men jaggu var ikke en traktor her, gitt. Det er ikke alt i livet er like enkelt som man er her. Er det diesel og strøm, så går den. Du som er en prepper. Dette er til eget bruk, liksom. Just in case. Det er vi helt sikre. Det er dyr strøm. Ja, det er vinteren over. Kipping? Ja. Så har vi blinken der oppe. Den er 100 meter herifra akkurat til skiva der. Det var veldig spredning i skuddene, da. Ja, men ja, vi henger skiver litt forskjellig, da. Og her er virkelig noe som definerer gården. Litt søkt at det er tiur på at værhanen er tiur. Passer veldig godt. Ja, det må ha det. Er det tilfeldig, neppe? Det er ikke helt tilfeldig. Vi har en fryser her også. En fryser, ja. Ja. Ja, det er praktisk å henge her også. Men vet du hva som er i bunnen av den fryseren? Ja, jeg har kontroll. Ja, det tror jeg faktisk på. Ja, nei, jeg måtte jo bare spørre. Det var et dumt spørsmål, jeg er enig i det. Jeg snakker om en mann som er forberedt. Her kan verden gå til grunne. Men gården der, den står seg uansett. Han er alt klart. Alt er klart, det er Jo Inge. Ok, nå snakker vi om en lastbærer. Dette er lastbærer, ja. Akkurat. Så en lastbærer bærer lasset. Ja. Hva er det det de gjør? Ser ut som er bygd i sovjet-tida, den her sånn. Ja, det er jo ikke veldig mange som har det. Nei, det var, kan jo hende at det var noen i huset som lurte på om det virkelig var nødvendig å ha egen lastbærer. Så er det veldig praktisk når man skal kjøre fra vinterveien, da. Min erfaring er at det er to typer folk. Det er dem med lastbærer og dem uten lastbærer. Jeg er uten, kjenner jeg. Ja. Veldig. Av gravmaskin. Jævlig praktisk når kjæringen skal plante noen rhododendron eller noe. Noen stemorsblommer eller noe. Skal flytte en hagebusk som kommer. Ja. Det er litt så spukig. Det er litt sånn der Twin Peaks gård, dette her sånn. Det er jo folk på flisene som har blitt borte. Så jeg sier det, og den blir kjørt ut i skaven med lastbæreren. Den blir gravd ned med gravmaskinen. Restene da,
det som ikke havna I fryserne, de åtte, ikke sant? Du hører at her det rom for alt, altså. Ingen som merker noe, det smeller skudd hele døgnet. Det bare en 100 meters bane, det skjønner du. Ja, ja, ja. Sånn det over hele linja her. Run, Forrest! Run! Det jo praktisk det å ha et eget tårn. Det full snøftesmitt, vet du. Det litt hyrbillig over hele greia her. Det jo litt praktisk. Det praktisk. Det gøy, jeg skjønner at det gøy. Hva som henger oppe I treet bort på her? Det to elgsier. Og den rett utenfor døra hjemme, se. Nei, jeg har hatt vind I et kontor. Vindukontoret ut der, ja. Så kunne en skjøt nøtteskrike mens ned Teams-møte med meg ut vinduet. Ja, det jo... Praktisk. Ja, litt opp. Ja, men min! Men det klart, det var ikke mer plass, eller? Men jeg hadde kunnet lage det større hvis jeg hadde, kunnet, ja. Hadde mer plass. Ja, det litt dårlig med plass på gården her. Ja. Ja, nei, det preger livet ditt, skjønner jeg. Ja. Så der var det enda en frisør. Ja. Jeg så en frisør her, så jeg tre frisører på bygget. Det kan være litt upraktisk det, da. Men. Livet til Jo Inge, det et interessant liv. Nå gleder jeg meg ordentlig til krokjøkta, men det noe som må skje på forhånd. Foreslår at du går ned I... slakteriet, og så knekker hun noen på en hubro. Og så tar jeg og Espen en velfortjent hvil på hverandre. Ja, men det synes jeg skal gjøre. Greit, ja. Vi skal ut I morgen tidlig, og så jakter kråker. Så nå har vi vært å få tak en hubro, en plasthubro. Ser nå. Det kult. Men spesielt kråker og alle kråkefugler, veldig intelligente fugler, men de hater hubro. Og jeg tror veldig mange av de kråkene som vi vil treffe på, aldri har møtt en hubro. Men allikevel så vet de at de hater dem. Så her det mobbing på høyt plan. Ideelt sett så skulle vi få tak I en ekte hubro, men de begynner å bli svindyre på Finn. Og jeg mistenker at det kråkejegere som kjøper dem. For at ikke denne skal det gi reflekser I sola, når sola kommer opp I morgen tidlig. Så har vi tenkt oss å kle den med fjør. Og da har jeg funnet en rei her I fryseren. Så skal vi ta litt broende fjør til denne her. Og så lime de rett og slett på, sånn at det gir litt mer loddent inntrykk. Og ikke gir noen reflekser. Så har jeg felt en kråke allerede. Så skal vi ta henger den ned snor her. Så den henger slik, ser ut som den henger I kløen på den der hubroen, at den sitter der. Det bruker å hjelpe. Ideelt sett så skulle den her, jeg tror vi klarer å varme den litt. Så skulle vi knekke nakken litt på den, så den ser oppover. Jeg ikke sikker på om vi klarer det. Det hater de enda mer. Skal jeg prøve å få på litt fjør her da. Men nei, nå, herre synes jeg var god arbeidsfordeling. Vi setter å nyte livet, mens han med massemordertendenser setter å lime på fjær på en plastikhubro som han har knekt nakken på denne her. Jeg gleder meg til den der krokkejakten med deg, altså. Jeg har aldri vært med på det før. Jeg tenker at dette her, det nytt land. Men det jo fint, da. Det veldig fint. Ja. Limer vi bare fjør utenpå like her, så ser den litt mer lodden ut. Ja, begynner å ligne der bak her nå. Skål! Så gi litt loddent inntrykk nå. Da vil jeg snart lykkes. Jeg tror vi sier det bra for denne gangen. Så, kronen på verket. Får vi på et par vi overdriver øra litt her også. Slik. Da sauen ferdig. For denne gangen. Så, men det funker I morgen. Klokka fire egentlig strir jo helt imot min natur. Se på en Sheryl Crow, da. Det begynner å bli ljust alt. Ja. Fint på morgenen, vet du. Ja, det. Det varmt I det her, Jo Inge. Går han og skru ned litt på varmen. Du ser kråka på lyd.
nei, vi må være stille da hun kommer, ja. Men når vi ser en kråke, så blir det samme som en dur, men når hun kommer, så må jeg stille da. Det må, hun må ikke oppdage noen ting når hun reagerer på i kamoen. Men det blir skudd rett opp omtrent? Ja. Kråkejakt det har aldri fremstått som et alternativ for meg. Jeg har liksom hørt om kråkejakt som ja, en slags skadedyrbegrensning på åpne gamle søppelfyllinger. Men at det skulle bli en del av min jakthverdag, det hadde jeg aldri trodd. I går da var kråken med på her. Kråkefugler er det mest intelligente i år. Det er vanskelig å lykkes med kråkejakt. Og jeg tror det er det som trigger litt. At det er mer veldig smarte fugler. Så hvis du overlyster kråket, så har jeg gjort jobben min. Hvis det er fryktelig spennende. Det var 4 grader stod det på bilen. Når vi sto der, vet du, da vi gikk utover egentlig, det var tranene kom, soloppgangen, det var dis, det var helt sånn trolsk stemning. Så jeg liker ikke å stå opp så tidlig, men der fikk jeg virkelig valuta for å stå opp så tidlig. Så den tida før selve jakta startet, det var en ganske spesiell opplevelse, faktisk. Bare, skal vi se om vi klarer det. Om det ikke knekker. Må den opp. Om det ikke knekker. Stemmer. Nå skal jeg være på toppen der, da. Du skal se den reven! Altså, jeg har aldri vært på kråkejakt før, og jeg skjønner jo at dette er vanskelig, at vi skal gjemme oss og alt mulig sånt. Men da det dukker opp den der inntørka revefellen som skal dras langs jordekanten for å lokke til seg kråker, da trodde jeg ikke mine egne ører, rett og slett, altså. Det var helt utrolig. Dette er veldig bra. Og kom her. Han kan le, men det virker. Reveskinnet virker, det. Ja, dette blir kjempefint. Var ikke velte med hubroen, så. Her kommer de. Nå kommer de. Altså ikke kråker, da. I rågås. Åja, ok. Må ikke si sånn. Ja, det tusser jo i livet da, om ikke noen om ikke det eneste kråket, så. Jeg kjenner litt på presset, jeg mener med det. Det er klart det er jo moro. Når jeg først har tatt dem hit, så skal jeg helst slete dem, da. Nei, kom igjen, da. Det å sette på jakt. Selv om du sitter faktisk i flere timer egentlig uten at det skjer noe, så er det ganske spennende lett. For du sitter og venter, og du vet at i det øyeblikket ting skal skje, så må det skje tvert. Kakak. Kakakak. Varmrøkt gåsebryst, hvordan er det? Helt mega. Ja. Jeg hadde det i brøllupet mitt, ja. Nå så kommer det kråke på langt hold. Rett over oss kommer det kråke. Rett over oss? Og hva skjer da? Jo Inga har jo fortalt at vi skal vente litt, for de skal kanskje angripe den nede hubroen, og da kommer det flere kråker. Og jeg lokker han kommer, og alt er bare helt perfekt. Og så snur han, vender opp, og så bare skal jeg angripe den hubroen. Jo Inge, Mr. Cindy, godt forberedt. Espen spretter opp, pang, og bommer. Nei. Du bommer, Espen. Faen. Og bort er kråka. Nei. Den kom så jævlig bra, da. Den gjorde det. Kom rett over hubroen. Ja. Vanligvis da, på kråkejakt, så lar vi den første komme og hisse opp, så trekker den andre kråker dit. Og da har vi jo, det er jo da det blir bra kråkejakt. Helvete, den var på her låt. Helvete. Den skulle jeg hatt, da. Ja. Ok, bom, ja. Mm. Det er for så vidt et smått legendarisk øyeblikk, det at jeg bommer også. Stemningen bak kamoen har jo kanskje vært bedre enkelte stunder. Denne hadde kretset en gang til Espen. Hun var på vei til å angripe hubroen, men denne hadde kommet ut. Ja, okay. Så hvis du ikke skiter den en gang, så hadde denne kommet rundt den. Det var ikke noe å spare på ammunisjon, fikk jeg høre. Nei. Men vi skal vel streffe henne, da. Ja. Han hadde jo det som unnskyldning, da. Men det var jo det verste at det var en bra sjanse, så han burde jo egentlig tatt den, da. Men når han skulle ha i kråket, da, så var han skikkelig på hugget, som med alt annet, da. Så.
Og det kommer jo ikke I kråke til, vet du. Så aldri riggen vår, det var... Nei, ble ikke kråke. Så det var bare pakk ned, og så måtte vi prøve rett og slett en annen plass. Lokkekråker, de skal med. Ja. Og da har han kontaktet, som har fortalt at dere mett I kråka, som han sier. Vi reiser dit. Vi vet at det trekker kråker over her I dag tidlig. De fryktelig lett for å komme tilbake. Kommer over disse granene her. Jeg har prøvd å klatre, men hun jo borte I 30 meter høy. Så det å få en huber opp I teppen der, det I beste fall litt farlig. Så det høyspent nede som jeg kan dette ned på. Espen får den lysende ideen. Vi setter huberen på stang, midt ut på åkeren. Ja, dette jævlig bra. Ekstremt skeptisk, men... Dette helt topp. Nei, det hadde jeg absolutt ingen som helst tro på. Jeg har aldri hørt om noen som har lykkes med det. Men jeg har jo sett hubro på jordet. Sitte på jordet. Og det klart, kråken hater jo en hubro som jo sitter på jordet. Jeg synes dere ser innmatt tøft ut. Det jo et prøveprosjekt, men jeg synes det ser kjempebra ut på der. Ja, det et vågalt prosjekt, se. Tøft at den veier, da. Den sveier litt. Vil la meg gå først, for jeg skal innerst. Skal være helt ærlig, så synes jeg litt grann synd på New Inge. For han kjente jo at hele Solør kikket inn bare snåle gjengen som hadde puttet en huvro på en stang midt ut på en åker. Så han var åpenbart ubekvem. Alle pionerer har vært I ledet. Ja, ja, ja. De første som finner på noe blir alltid latterliggjort. Første mann som skulle fly og opp til månen. Nå fortjener jeg litt kaffe. Hadde du en sånn kjeks? Tea and biscuit, please. Afternoon tea. Ja, så sitter vi på jordet der med hubroen på stang midt ut på jordet. Jeg hørte jeg kråker. Mot alle odds på en måte, så kommer jo da selvfølgelig en kråke høyt oppe. Denne gangen så klarer jeg å holde igjen, og Jo Inge spretter opp og skyter kråka. Yes! Nydelig! Yeah! Ja da! Det var på hengende året, men nå ordner det seg. Det ungkråke. Jo Inge! Nydelig! Ja da! Jolly nice! Ja, det var jagge på tide, ass. Det var det. Den satt langt inne. Det omkråket, kan du se omkråket. Det på? Ja, han lyser ned inne. Ja, for han blir svart her. Ja. Omkråket? Ja. God mat? De det beste. Ja, for det blir skikkelig spennende når vi skal servere dette her. Hva folk egentlig syns om å få servert kråket. Ja, jeg litt spent på. Ja, bra, det var bare helt kokt. Det var fortjent, Bresjeberget. Ja, det satt langt inne. Nå ble det jo bare én kråke under jakta, men vi var jo hos Jo Inge, og alle fryserne hans jo smekkfulle av ting, så han gikk jo rett bort til fryser nummer 4 og åpnet opp, og der lå jo kråken på rekke og rad, så vi var jo redda. Nå vi på kokkelinja på Nannestad videregående skole. Vi skal sjekke om det går an å få mat ut av dere. Jeg spent og skeptisk. Her gjør du det du trenger, da. Brystfilet. Brystfilet, ja. Lår og gjerne hjerte også. Hjerte, ja. Ja. Det interessant. Det kult, det da. Ja. Helst lår og skrog, så kan du få kraft på. Ja. Det blir fjør over hele kjøkkenet, tenker jeg. Hva det vi ser på? En tomatsalat, og så har vi grava kråke, og så har vi litt ertebladet. Grava kråke? Grava kråke. Kan vi smake? Ja, vær så god. Det bare smake. Ja. Det det. Kjempegodt. Ja, det helt nydelig. Da det varmmat. Hva det vi har her? Det dere har fått servert, det en potetpuré, og så det da stekt kråkebryst med bakt
Gresskar er blanding av erter og grønnkål som er bare smørt litt i smør og stekt litt. Også en saus med en vildsaus med tyttebær i. Med tyttebær, det var det jeg synes også. Oh. Oi, oi, oi! Det var helt perfekt. Ja. Fy flate, det var bra. Her har vi honningglaserte gulrøtter. Og på toppen der så har vi sautert grønnkål og erter sammen med konfitert kråkelår, stekt hjerte, kråkerullade med persille inni og apelsinskall og hvitløk. Så er det hasselbakkpoteter, en rotmosstaffe, og sausen er en vilt saus da, med kirsebær. Nå prater vi. Fangetter. De er gode, altså. Jeg trodde vi skulle få én rett, men de lagde jo fire retter, to varme og to kalde, ut av disse kråkene. Her har vi da røka kråke med kremosblanding av både paprika og løk og masse deilig. Det lukter røkt og brøtt. Oh. Hæ? Helt nydelig. Ja, det er skikkelig bra. Så. Og nå kom den røyksmaken din. Akkurat passer røykesmaken. Mm. Ja. Men det er 100% umulig. Og gjette at dette er kråket. Ja. Jeg kunne kjørt blindtest, og ingen hadde tippet det. Kan vi ikke gjøre det? Kan ikke vi ta en blindtest da? Kan vi lage litt, og så gå ut, og så bare hanke vi inn og sier, vær så god. Og hvis de spør hva det er for noe, så sier jeg at det skal vi si etterpå. Ja, det kan vi gjøre. Veldig gøy. Ja, vi prøver det. Her, ja, den veien her er det folk. Vi tar dem. Ja. Er dere klare til å smake på dette her? Det var godt. Mm, det var veldig godt. Men det var veldig godt. Terningkast? Fem. Fem, ja. Det er bra. Det liker vi. Gutter, smakprøve. Hva er det egentlig? Ja, nå smake. Vi må smake først. Ja. Hva sier vi? Er det bra? Ja, bra. Var bra? Ja. Smakte så vilt kjent. Terningkast, hva sier vi? Fem. Hva var det du spiste da? Kurisk. Ja. Kurisk, ja. Det er kråke. Dere har spist kråke. Hæ? Men det er fremdeles en femmer, ikke sant? Ja. Jeg er enig om det. Jeg hadde aldri tenkt å skulle smake kråke. Det er liksom gøy å smake noe annet innimellom også. At du ikke tar det standard hele tiden. Dette var en kjempesuksess. Altså, du så jo folk var jo... Altså, de spiste. Alle syntes det var godt. Det var terningkast 4 og 5. Og da vi var ferdige, la dere merke det, og de hadde noen igjen, liksom, så kom det liksom lange armer fram og ville smake. Det var jo kamp om bitene. Ja, ut på kjøkkenet der også. Vi kastet oss jo over restene og bare tok det inn. Jeg hadde etter mye mer, jeg hadde vært. Jep. Vi kan bare konkludere med at kråke, det er mat. Jep. God mat, faktisk. Knallgodt. Ja, det var det. Veldig bra.